Kate Kollwitz er en av mine favorittkunstnere, og nå viser vi flere verk av henne i utstillingen Komposisjon for Vesterålen. Det er også en av mine favorittdager i dag, nemlig den internasjonale kvinnedagen. Og det gjør kunsten hennes enda mer relevant. Kollwitz var radikal og uttalt for retten til selvbestemt abort for over 100 år siden. Denne kampen er dessverre evig aktuell. Kollwitz skildrer kvinner fra arbeiderklassen, og kanskje er det særlig disse her mor-barn-motiver som mange av oss syns er veldig sterke. Krigens grusomheter var også et viktig tema på Kollwitz. Jeg ser kunsten henne som flammende innlegg for fred, frihet og likestilling. Og jeg inviterer deg gjerne inn til å se og mene selv i utstillingen her på Kode.